Hvis du har opprettet en egen wiki og du ønsker at folk skal ha tilgang til det, som er naturlig på en wiki, så kan du gå på medlemmer eller members. Det kan ofte være at du finner den lenken i menyen du har tilgjengelig. Det er alltid hva utseende du har på wikien din. Og her ser du en liten oversikt over hvem som har tilgang. Foreløpig er det bare meg, og derfor så vil jeg invitere folk inn. I dette feltet her så kan jeg skrive eller kopiere inn e-postadresse hvis de ikke har Wikispaces-konto fra før, eller kan skrive Wikispace-brukernavnet hvis du har det tilgjengelig. Så hvis jeg da skriver Anna K, skolenavn, NO. La oss si det er en e-postadresse. Trykker jeg enter, så skriver jeg inn neste. Truls K, skolenavn, .no. Og da er det egentlig bare å trykke send når jeg har skrevet eller kopiert inn alle e-postadressene. Da vil de få på sin e-post en invitasjon til å bli med i denne wikien. Og da hvis de ikke har medlemskap i Wikispaces, så må de opprette en der og da. En annen måte å invitere inn brukere på i en wiki, kan du Switch to bulk user creator. Det denne gjør, det er rett og slett hvis du har en lista, la oss si fra Excel, over brukernavn, passord som du selv har laget, e-postadresse og navn, så kan du hente den inn direkte, sånn at de blir bare lagt til og blir opprettet en bruker basert på den informasjonen du har. Jeg vil vise en eksempel på en sånn lista, som det går an å vite litt hvordan den ser ut. Jeg har en kolonne med navn, eller etternavn, fornavn, e-post, brukernavn som jeg selv har laget for mine medlemmer, og passord. Passord og brukernavn går det alltid an å bytte, men det kan være en lett måte å hente inn brukere i Wikispaces. Da må jeg hente den lista. Da står det at jeg vil upload, eller laste opp et regneark. Da må jeg finne regnearket mitt. Da har jeg den som en klasseliste. Da har jeg funnet den, så går jeg videre. Og så er det sånn at Wikispaces prøver å analysere hva informasjon som ligger i dette regnearket. Og da står det, skal vi ignorere første raden, og det vil jeg at det skal gjøres, fordi første raden er bare overskrift på informasjonen som følger i kolonnene. Så spør jeg hvilken kolonne inneholder brukernavn, og det ser vi her, er kolonne 4. E-postadresse er kolonne 3, og passord er kolonne 5. Og går jeg videre nå, så blir de invitert inn. Nå gjør jeg ikke det, for dette her er bare en fiktiv lista. Men da har jeg da automatisk opprettet bruker og medlemskap i den wikien jeg jobber i nå. Og da kan de bare logge seg inn med den brukeren og det passordet. Det kan du også endre. Din egen brukerinformasjon kan du endre på dashboard eller ditt brukernavn her.